alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her hos oss. Yes, nå dagen I gang, og de kan se hvor han godeste Roger Fjerten driver I dag. Vi kjører innhøstning, vi har en stor innhøstningsrunde I dag, så derfor så har Eon Roger tatt oss den friheten at de har startet litt. Og det på grunn til at det ikke skal bli før mye innhøstning for de kan se på I dag, for vi skal ta her, og så skal vi ta ut av jordet med sodde bort hos Roger. Så dette blir, det blir en slekt dag. Det gjør det. Så, men det positivt, nå får vi en av helmen som har begynt å være ekstremt litt også. Så jeg veldig glad for at det skjedde nå, holdt det på å si, og ikke senere. Ja. Så man kan jo ikke akkurat plage. Men nå det på tide å sikre seg nok avling og produkter og sånne ting før høsten. Ja. Og så han, så var så snill med sist, han Steinar, men kan jo ikke akkurat drive og plage han og tømme han for helm. Så I stand må du jo gå av grensen. Ja, altså, jeg hadde jo ikke I min villeste fantasi trodde at han skulle komme med den, at vet du noe rart, du kan få dette der, for jeg vet at det ja, at ting dyrt om dagen, så... Men til gjengjeld så vil jeg bare ha, hvis det noe jeg trenger hjelp til. Ja. Og da sa jeg at det vel kanskje det minste problemet. Ja, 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 ja. Herregud. Nei, men der ser jeg. Det dette med enkelte folk kan en sette stor pris på, for de vil hjelpe. Og ikke slik at det vil kjenne penger på alt de skal omsette fra garn, da. Ja, du. Så... Neida, men dette her ordner seg. Nå det, når vi har fått inn disse to jordhuten, da har vi jo vel med hundemat. Vi har vel med helm til å holde styr på dyra, både med gris og kyr. Så dette her tror jeg blir veldig bra. Ja. Det mye å passe på når man kjører skultvesker på morgenkvisten for en tor, merker jeg. Ja, du får huske på at det dårlige bremser på denne skysen der nå, da. Ja, du, det fant jeg ut I sted, vet du, at det hadde jeg glemt siden sist gang. Det hadde du. Holdt å gjøre oss andre reiser som sist, men nå held det hele tiden knapt på, holdt det på å si, held det hele tiden på vendegiret, så jeg bremser ned med det. Ja. For det motorbremser, det var det I denne maskinen at England har meldt veldig grunn. Ja, men ja, da. Ja, det tenkte jeg jo. Ja. Neida, så vi skal prøve å dele opp dette her fornuftig I dag. Jeg tenker da at vi tar oss tid til, let oss si, 5 minutter per jordet. På, ja, vet du, det høres innenfor, tenker jeg. Ja. For, som sagt, det en begrensning på hvor mye skal se til en ting. Ja, det blir noe langdrøg. Ja, og man har mer man skal finne på I dag, fordi at når alt dette her høstein og helmen har kommet under tak og slike ting, så det jo dyr som trenger helmen, og så det dyr som trenger vet. Så da skal vi fore høner, helme gris, helme kyr, ja. Og slike ting. Og så det jo timmer som skulle være hentet, det vet jeg ikke om vi akkurat I dag, men det skal jo være hentet opp. Også da det ved som skal være utkjørt, og ja, det var nok å drive med. Vi har nok å ta høste. Og så må jeg ukse på det, det må du minne meg på etterpå, Roger, at jeg må ringe til han som kjører mjøl og få bestilt mer grisemjøl. Ja, det skal jeg minne deg på. Voldsomt bratt det var. Hjelp. Da reiser jeg med første vogn I... Med helg. Ja, nei, men det bra. Good, good. Åja. Det går nesten galt for deg I dag også. Jeg vet ikke hva det for noe, men jeg har en egen tendens til å være litt
lite sånn bråtung på høylabben. Du får ta på henne blaute sokken, så blir den lettere, skal du se. Ja da. Nei, men... Skal du kjøre bærbeint inn i masse? Ja, det kan du gjøre, vet du. Nei, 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 nei. Da får du tåfisk på Tøddalen, det vil jeg ikke. ja da. Nei, men folkens, nå har vi drevet på de første 5 minutter. Så vi fortsetter med oss og bare se oss med på neste jord. Sånn, folkens. Da vi, nei, men i alle land, da. Skjedde der, da? Ja, det der lurer jeg på. Kan du forklare meg det? Nei. Nei, men i alle land. Jeg så foregår i bygda her nå. Ja, ja, ja. På en dag ut av litt tekniske problemer. Nei, det ville vel ikke ha vært noe særlig til dag der, kanskje? Nei. Men det der, det skal jeg være ærlig og si at de aldri har vært borte før, folkens. Men det gjør det å starte og stoppe denne der skuttriskeren. Så da ja. Får de ikke samme problemer, så har de ikke enda et utgangspunkt. Det har du. Skal vi se her da. Nei, Jeg tar å stoppe valteren så lenge, og så kan jeg kjøre litt massiv oppgå. Det kan du bare gjøre. Hvis jeg kommer hjem og jeg parker den, der parker jeg. Der parker jeg jo. Ja, det. Men det blir, altså, dette jordet her, sammenlagt med dette jordet borte hos meg, så blir det ganske mye, altså. For det var ganske brukbart på dette der vesle jordet hos meg også. Hvor mange vogner kjørte du inn? 2,5? Jeg kjørte inn 2 fulle vogner, så jeg kjørte inn 44 000 liter på det vesle jordet. Ja. Og når den skal begynne her nå, så jogger. Så det blir nok litt slik at han kjører helm, og så styrer sikkert det i Valtram litt selv. Ja. Og så får vi bare ta det der. Ja. Men som sagt, det er jo... Man skal jo bare ha 5 minutter på dette jordet her, men så er det ikke han jo slett ikke han å sitte oss hus og se mer på akkurat dette her. For skurtresking kan være innenfor for mange det, men... Det er ikke alle som setter like stor pris på å sitte og slå det på langen. Nei. Det er god temperatur i dag, men det er ikke like med at jeg sitter, for jeg har, du har jo sånn fin mobil heller i traktoren, så jeg har sett mobilen min der, så jeg ser jo hvordan værvarslet blir. Ja. Og det er spådring. Ja, jeg ser det jo. Det er ikke bra, men vi vil ikke ha noe regn i denne helmen her. Nei. Så vi får håpe at det blir raskt ferdig, så jeg kan være med å få inn denne helmen før det begynner å drysse. Ja, det ville vært veldig innenfor for å ha noe blaut helm i noe silo. Det har aldri vært noe pluss, altså. Nei, og så går det jo så fryktelig ned på innhøstningen. Altså, du kan høste inn mens det regner, men da får du nesten ingenting til å vete. Nei. Så vi får vare... kjempekjappe og stå på så hardt vi kan for å unngå akkurat det fenomenet der. Lurt. Vi er ferdig da, ja. Jeg prøver å legge disse striperne litt over der, slik at det ikke skal bli noen striper å plukke opp på dem her og der og alle stand. Fløyt. Ja. Ja, jeg tenker det, folkens, at nå har vi søttet her og trovet. Det er bare første 10 minutter som vi pratet om. Så da skal vi ta oss og gå videre i denne episoden. Og da sier de kan huske hos kyr, gris og høner. Og så får vi se om vi dedikerer de siste 10 minutter til etterpå. Men jeg har en liten plan. Så da bare se oss med snart. Sånn, folkens. Nå er vi endelig ferdige. Som dere kan se, så kjører ikke jeg Tors traktor. Jeg kjører Rogers traktor. Er du synsom en? Jo da. Helt topp traktor.
har vaskemaskin, helt jeg får si, men høytrykksbil? Inne i rauskuret, vet du, inne i verste der. Han henger på veggen inne der. Jeg tenkte jeg skulle spyle til det jeg har oppsett det her, ja. Ja, for det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå, at nå skal jeg ta med traktoren din i retur. Ja. Og så skal jeg få sett klippebordet på klippebordshengeren, som jeg får med usittatt både med skuretresker og veslemassin. Ja. Og så, når vi da har gjort det, så tenker jeg da at det da går med over til å helme litt, både med oss grisen og kyden. Og så skal vi fore litt på hønepruppaten, tenker jeg. Ja. Ja, og så bare sier fra. Jeg har søtt og ført meg litt på det nå. Jeg har det vanlige standardiserte, folkens. Jeg har litt vandrende MS-serie. Jeg går ifra kvitt til oransjt, tid til øfto. På dette internettet mitt, så er det... Jeg får ikke gjort noe med det, uansett om jeg ønsker å endre akkurat det. Det er ikke min makt. Så hvis de kan se at det er noen slike små nøkk og napp her, så jeg beklager. Men MS-en, som sagt, får ikke jeg styrt. Og MS-en er hvordan savegamer responderer over internett. Og det som er greia er at nettet mitt er treigere enn det som foregår i spillet. Og derfor skjer dette der. Mm. Og frem til jeg får fiber, så... Ja, jeg får som sagt ikke gjort noe annet enn å bare å si beklager, og si at litt lenger ut på våren, litt ut på sommeren, kanskje månedsskiftet juni-juli, eller i verste fall august, da er det nytt nett her. Men frem til da så må jeg prøve å gjøre det beste ut av det jeg har. Så som sagt, beklager at jeg ikke har dette tullet. Det er ikke noe morosomt for hverken med eller dikka. Skal vi se her da. Da er jeg oppe til garn. Skal jeg ta oss og kneppe taten av dere pick-up-ongene, eller? Er du oppe til garn min? Ja. Ja, du kan egentlig kneppe ta den hvis du har tid og stunder. Ja, ja, ja. Det har jeg. Jeg skal være såpass behjelpelig at jeg lokker at inn i porten her. Ja, men det er bra. Ew. Korref? Åja, jeg kom på den når jeg skulle ut og sitte dere. Hvor i alle land og rike 15 din, den jeg kom på det, ja. Ja, den står i tunet ditt, den. Slik. Den står ned på VIA-plassen din. Ja, jeg kom på det nå. Ja. Nei, jeg kjører pikkupongene oppfatt i der han sto igjen. Gjør det, du. Så skal jeg komme meg ut åt vegen, og så skal jeg få fyre opp at denne skuretreskeren, og så... Vi kan få vare med litt på kjøreturen med dette klippebordet, men jeg tenkte jeg kan ikke med på hele turen, for den versle massen, den er lat, det går ikke fort. Så må vi bare se oss når vi er klar til avreise. Fløtt i din gamle das! Du, nå får du huset på at jeg er stor og tom, altså maskinen er ikke jeg. Åja. Ja, men det der er noe... Åja! Der. Kjem du opp, egentlig? Ja, jeg måtte bare finne sperra mi. Jeg gikk og spant det da. Jeg klarer 2 kilometer i timen. Ja, det da. Men dette der klippebordet der er jo x antall tonn, og denne traktoren her, når den ble laget på 50-tallet, så ble ikke den bygd for å dra deg tonna. Nei, den ble absolutt ikke det. Så som de kan se, som jeg sa, de kan få være med på litt, men dette her er slik, ja, det er for å vise hvor man sliter med litt sånn smått. Så de skal få slippe å sitte og se på dette, for nå skal jeg komme meg opp. Så skal vi begynne å kjøre helm til grisen, kjøre helm til kua, fore høna og alt dette. Så, det er slett du, for jeg har solgt dyra dine. Du har solgt dyra mine, du, ja. Da skal jeg selge av det, da var jeg ikke på billig salg på Vish.
Åh, ja da. Det da. Ja. Nei, så jeg bare gjør det enkelt. Det kommer jo på at det er å se oss med en helt annen traktor, tenker jeg. Sånn. Da har vi kommet oss over i andre kjøretøy som faktisk gjør innsatsen han skal, og ikke i alt dette andre tullet vi akkurat har gått igjennom. Hadde de hørt og... deg, jeg hørte folkens, så hadde de skjønt og mener. Ja. Du skal fore litt på grisen først? Jeg drev og tenkte på at jeg skulle opp dit først, hvis jeg ikke skal fore nedi der. Nei, jeg kan fore opp grisen først. Men ja, det bringer meg til et annet spørsmål. Ja. Har du bestilt mjøl, og har du vært mjøldeal her? Jeg har mjøl, men jeg vet ikke hvor lenge jeg har mjøl, men det finner jo du ut nå, da. Det skal du få svar på ganske snart. Men du? Ja. Altså, altså... Hæ? Ja, nei, det var ikke noe. Glem det. Ok. Det er ikke så... Det er ikke så... Det er ikke så nøye. Nei, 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 men det er helt greit det. Ja, det... Gjør... Jeg traff. Skal vi se her da. Det er fint lite. Å ja, men du har en stund til. Har du, ja. Ja, du har hatt 25 000 liter. Ja, da er jeg da. Så du har hatt fôring i hvert fall i dag og en par dager til. Ja, to til tre fôringer har vi da. Ja. Skal vi kjøre to skuffer, tre skuffer? Nei, ta oss og kjøre inn. Jeg skal ta oss og ta opp tableten min her mens du åpner døra der. Gjør det. Skal vi ta en titt på dyr? For å dra litt lenger ut på dette her med maten, så ta inn to, du. Ta inn to, ja. Og så når du har... Skal jeg røtte opp det her? Ja, det var det jeg skulle si. At når du har fora, eller om du vil gjøre det mens jeg tipper inn helm, så kan du kjøre ut møkka på andre siden. Ja, det kan jeg. Da skal jeg stå i ro her til du kommer ut. Oi, ja, du er her du også. Ja da. Ja da. Han gikk ikke så tungt opp bakken med helm bak i denne der hengeren som han gjorde med møk. Nei, du det. Det var voldsomt, og jeg skulle slite med å rygge i dag. Ja, du det. Det er for at du er kløne, da. Det? Nå er jeg kommet ut av traktoren og dra det i øreflippen. Først på at det er en Roger som har lært det å rykke. Ja, da. Lol. Neida, nå får jeg ikke være førmor hos ham i dag. Ja, jeg er ferdig snart, da. Det, ja, jeg er ferdig der. Ja, det er bra. Og nå er jeg i hvert fall helmen på grønt nå, da, om ikke annet. Ja, da er du lang. Ja, så nå skal jeg reise ned, og så skal jeg ta oss og få kastet inn helm hos... Das ku. Har du sysaker i huset ditt, du? Det har jeg. Ja, det må sys nakkepute på ditt i setin, jeg. Jeg trodde du skulle si at du måtte sy broket igjen. du, det... Ja, nei da. Hvordan i alle land og rik har du klart å ha høl i nakkestøtta mi, da? Det er sånn spennende bak på kapsen min, da, som jeg driver og klor i når jeg har gått ut og inn til denne klassen din. Hvem andre enn Roger sin tor, da? Ja. Kom her, skjær. Sånn, og så må jeg bort på her. Ja, kom ikke bra. Må jeg åpne begge, da, tror du? Det må jeg, vet du. Jeg tror du går inn og jagger med to fulle hengere, med helm til kyden i dag. Ja. Er det møkk her nå, da? Jaha, var det mye? Ja, det er hele fjøla innover nå. Ja. Men det er greit, ja, det... jeg kan gjøre sånn, det var viktig. Det er noen dager siden jeg tok ut sist nå, vet du. Så her, ja, han godeste Roger har glemt å ha et dør, og når han parkerte foringsengeren min. Den du rygget inn på baksiden av fjøset, vet du. Skal vi se. Og det er ryggen fint inn i der? Jo, hengeren står fint, men døra stod åpen. Ja, jeg visste ikke at det var døra. Skal vi se her da. Nå er det snart tombola i hengeren, og da skal vi se hvor mange
prosent. Ja, for du skal inn til der og fôre, du. I fjøset? Nei, glem det. I dag så ikke en Roger med, folkens. Bare ikke hør på en Roger i dag. Det dumt. Men jeg lurer på en ting. Jeg har jo voksne hoddyr. Hvorfor har ikke jeg mjølk? Kunne jeg svare deg på det, så hadde jeg gjort det. Altså, det var jo hele hovedgrunnen til at jeg bestilte voksne dyr, da, for jeg skulle jo ha mjølk fortest mulig, da, så jeg kunne ha tjene noe cash her. What? Det er første gang jeg burde borti at det ikke produserer mjølk. Det der må vi ta en liten undersøkelse på. Jeg må titte på dette mjølkerommet, folkens, om den mjølkemaskinen faktisk er operativ. Det kan være lurt. Sånn, nå er jeg stengt av avdeling gris. Ja, men det er bra. Skal de ha den øvre luka på der du henter ut møkk? Skal de ha den oppe for å få litt gjennomlufting? Ja, det kan du bare gjøre. Ja. For sånn som det står til med dem i dag, da. Se her, de koser seg i dem. Har de begynt å vokse nok, den der? Fortsatt like små? Nei, jeg vil si da at de er noen av dem har begynt å bli noe større. Ja. Det er fine, så smågrisene, altså. Ja, de er det. Sånn! Jo. De hopper og koser seg, regner jeg med. Ja, de gjorde det. Sånn, men da kan vi ta en titt. Kapasitet, fôr. Ja, ja, det er 90 000 liter. Jeg gidder ikke henge meg opp i noe spørsmål om fôring. Nei, du, det... Men jeg ser det fyller seg fort opp alt i denne turmøkkeavdelingen ute, altså. Den sier jo du tømte, vet du? Ja. Men nå skal vi prøve noe. Jeg har sendt noen mail til noen som hadde noe drivhus, så jeg skal se om jeg kan få kjøpt deg billigt. Ja. Og hvis jeg gjør det, så må jeg og Roger reises da plukke ned deg for hånd, og ta deg med oss hjemme og sette deg opp, slik at jeg sparer mest mulig penger på det. Da hørte de der, folkens. En tor skulle ned, og den skulle ha galt å plukke ned sånne. Hva gjorde du til? Hørte ingenting om Roger der, folkens. Hva gjorde du til klassen, da? Parker noe på krisen, ja. Skal ikke du fôre høna med? Jeg dørte noen. Tenkte jeg, nå kommer en velen ned, og da skal fôre høna, og tenkte jeg skulle begynne bort og titte om det var noe særlig megg og slekte. Ja, men jeg kan hente at Klaas mann er oppi her. Ja, det er så, altså jo... Han kunne ha kjørt med henger, men det er ikke vits for at det blir alt for mye, og så må han bort at og tippe at, og det bare... Ja, den maskinen der, den plassmaskinen, den er fantastisk. Er det? Sånn, nå er han dør av bein til trynet, det skal jeg vedde på. Det er nesten sånn. Innimellom skulle tro at du var synsk, vet du. Åh. Hva det gjorde nå? Ja, det gikk såpass greit. Ja, men da er det ingenting å klage på. Oi. Gikk fint. Det er bra, det. Men unnskyld at jeg spør, men du er ikke noe vire glad i å fylle diesel, du. Nå er det litt diesel på den. Altså, alt. Ta traktorer og slike ting i dag, folkens, som jeg har tid tak i som tellerer Thor. Det er så å si veldig tomt for diesel. Jeg har gjort meg til den vanen at jeg kjører til reservepipekjem, og så fyller jeg. Ja, jo, jeg fylte nå i. Ja. Sånn, da kan egentlig Valtram få lov til å stå her i natt. Jeg trenger ikke dra meg med den lenger inn enn dette. Ja, hjelp, sånn. Slik. Det foregår. Ja, det er det faste der. Ja da. Nei, men 8, så er det hønen da, hvis du ser på tabletten. Og mange, mange runder vil du ha der, 1, 2. Jeg tror det blir
Nå husker jeg ikke fullprosenten, men det 7000 liter nå, så antingen så får du inn ei, eller så får du inn to eller en og en halv. Så du kan prøve, så skal jeg titte på tabletten etter du har fått i den skuffen. Ja, for du har 36147 liter med vete. Ja. Det innenfor. Ja. Nei, men i alle land. Med den der skjermen jeg kan følge med på. Ja. Så her det kyllinger og greier. Nei. Nå jeg bak hundehuset. Ja, bak hundehuset nå. Ja, jeg drar først og tittet på dette der med... Du har snart en palm med egg. Ja, det var det jeg hengte meg opp i, for det irriterte meg over det at jeg ikke hadde full palm enda. Og som var dette? Jo, det var bra. Ja, nei, ja. Ja, men litt overfylling til denne gjør ingenting. Dette fôret fyller seg holdt på å si ned selv. Ja, det veldig greit, for da behøver vi i hvert fall ikke mer enn ei skuff der, skjønner jeg. Sprang inn i den maskinen din, og har det vondt også. Skal vi se hvis jeg da gjør som i stad da. Eller ikke i stad, men når jeg henter den da, så kan jeg rykke den inn. Det kan du gjøre. Sånn, ja, det var viktig å bølke riva mi. Ikke ha noe dør i trynet mitt, du. Flat at du fikk med deg dette. Ja, da. Jeg vinner, jeg vinner. Nå, ja. Å, ja. Jeg tør ikke se meg bakover en gang ennå. Å, jonge da. Nei. Jeg vant i dag. Du vant i dag, au. Åh, hva er jeg som hadde taket Red Bullen? Benken din, ja. Ja, hva er jeg som hadde større Red Bullen din i dag? Hva er du som hadde større Red Bull i dag? Nei, nå er du bare her og sleiket og fyllet. Ja! Jeg skal lete at det bare ligger gamle donut der inne. Neida. Jo da. Ja, nei, men nå, folkens, er vi i hvert fall ferdige med denne innhøstning. Dø, sløk øvn, det gærent. Det varmt ute. Det spått regn for svart. Ja. Regn, men ikke snø. Å, fy nei. Ja, ferdig med denne innhøstningsdagen. Neste innhøstningsdag, da skal vi opp og ta dette jordet vårt opp under skiheisen, vet du, Roger? Der jeg fikk feil frø. Så ja, men vi får se. Litt usikker på hvordan det blir i Mørgo, men det kan hende at det blir litt slik, ja, litt sånn hoppe-episode litt imellom forskjellige oppgaver, om at det blir høstet inn litt, og ta forskjellig. Og vi skal vel ha gjort klart noen jorder, så det skal vel herves litt, og så skal det kjøres litt møkk. Ja, det mye sånn vi skal ta for oss. Så det skal nok bli interessant. Ja. Nei, men da, gjør vi det enkelt på en enkel dag. Roger, si ha det. Ha det bra, folkens. Yes, frem til neste gang, si takk for i dag, og så se oss med da. Ha det gøtt. Tjukken. Det er...